sparker i gang med Cornytech sin store julekalender. Hver dag åpner vi én liten pakke fra Teknikkmagasinet, og i tillegg blir det konkurranser. God jul! Hei, velkommen tilbake til Cornytech sin julekalender. I dag er det 7. desember, og la oss se hva vi får i dag. Jeg tror vi tar den pakningen her, og det lager veldig mye sånne rare ruslelyder. Få se hva det er oppi den da. Få se. Oi, det er sånn her liten sånn der byggebil, som liksom byggekit. Jeg har faktisk aldri bygget med sånne, jeg har bare bygget Lego-teknikk. Så det blir liksom spennende å prøve å bygge den her. La oss bare få den ut av boksen og se hva vi har å deale med. Da bare åpner den her. Sånn. Alle delene kommer i en pose. Så er det noen bruksavisningsgreier. Trenger ikke boksen. Den trenger jeg ikke. Jeg er over 3 år, tror jeg. Da er det bare å få plastikken. Så er det bare å begynne å bygge den. Ja, du får med verktøy, ja. Og jeg vet ikke helt hvor jeg skal starte, så jeg får bare slå opp bruksavisningen. Hvor jeg sier det? Ja. Her. Steg 1. Tar vi ikke av. Ta på dem aldri. Greit. Nå har jeg trykt på denne i 3 minutter, og så langt har jeg kommet. Og det skal altså bli en sånn der snømåke, ser det ut som. Men vi ses i morgen klokka 7. Ha en fin dag.